pent billedet her. Lima 2, vi gjør alt. Kan vi bekrefte Lima 1 på høyresiden vår? Ja, jeg ser det. Lima 2. Ja. Vi trekker kanskje litt mer mot høyre enn det som er nord. Vi nærmer oss da Lima 1. Ja, det var nok rett. Oi, oi, hold det lavt. Har du sett den?